Det er en som sier at jeg er redd jeg har blitt homofil, men jeg vil til himmelen. Slutt å se på pornofilmer. Det begynner med å se Guttene begynner å se på lekre damer, og damene begynner å se på lekre menn der. Og så blir det mer og mer perverst, og så forsvinner grensene. Og så ser jentene på jentesex, og guttene ser på guttesex. Og så begynner de å se på dyresex og barnesex og voldtekter, sadisme, mye perversiteter. Satan drar, du har ikke kontroll. Nå er det Satan som begynner å få kontroll over deg. Du begynner å se på ting du ikke liker, og så begynner du å like det. Hopp av den karusellen. Slutt med pornografien. Den veien går rett til helvete. Du ender opp som pedofil eller homse eller masse forskjellige greier. Ikke gjør det. Hold deg vekk fra pornografien. I Jesu navn. Du som ønsker å like andre gutter, fortsett med det. Er du gutt, og du vil like å ha sex med andre gutter, fortsett. Ta de guttene du vil. Fortsett å kose deg med gutter. Er du mann, er du gutt, vil du kose deg med andre gutter, fortsett med det. Er du jente, er du dame, og du elsker å ha sex sammen med andre damer, fortsett med det. Men du kommer ikke til himmelen. Det er ikke min business. Om du vil til helvete, så går du til helvete. Lykke til. Ha det bra. Da kan du gå til helvete, du som vil. Jeg har ikke noe med det. Ha sex med hvem du vil. Jeg har ikke noe med det. Jeg er her for én ting, og det er å prate til det mennesket som vil til himmelen. Du som ikke har noe ønske å komme til himmelen, du kan ha sex med hva du vil. Jeg har ikke noe med det. Om du voldtar, eller om du har sex med menn eller jenter eller dyr eller hva det er for noe, jeg har ikke noe med det. Jeg er ikke her for å dømme noen. Ha sex med hvem du vil. Jeg bryr meg ikke. Jeg har null interesse hva du gjør for noe. Ikke noen tingen. Du må forstå det. Jeg er her for én ting. Hjelpe de som vil ha hjelp til å komme til himmelen. Hvis du vil til himmelen, jeg er her for deg. Den som ikke vil ha hjelp, kan jeg ikke hjelpe. Jeg elsker deg. Du, er du homo? Jeg elsker deg. Ikke etter ditt kjøtt, men ånden. Min ånd elsker din ånd. Ikke noe kjøtt. Jeg er ikke glad i kjøttet ditt. Jeg er ikke glad i mitt eget kjøtt. Jeg hater kjøtt. Jeg vil bare ha ånd. Jeg vil til himmelen, og jeg vil ha med deg. Så jeg forteller deg om hvordan du kommer til himmelen. Du som ikke vil høre på det, glem den kanalen her.